Sørnes, som var oppfinner av Vingard-låsen, som var utgangspunktet for en stor norsk industrisuksess. Men det kan være litt interessant å gå litt tilbake til de strategiske tankene. For Tor, du kom jo med da i bedriften på 50-tallet, og så kom du med i det som ble bedriftens ledergruppe fra 1970. Det er en bok her som heter Triovings historie, og der står det at i 1975 så kom da bedriftens ledelse sammen for å lage en strategi. Ja, altså før den tid så var strategien vår ganske enkel, fordi at det var jo en eier, det var Wilhelm Rosenvinge, og hans strategi, det var å bli den største lås- og beslagfabrikken i Norge. Det vil si da å utkonkurrere Grorud og Trio, som har to andre bedrifter. Så da Rosenvinge styrte bedriften, på en kanskje litt autoritær måte på den tiden, ja, så var det han som satte bedriftens mål og lagde strategier på en enkel og grei måte. Ja da. Ja. Men så kom jo Elkem inn da på 70-tallet. Ja. 1970 så kjøpte vel Elkem Trioving, og den ble en del av Elkems ferdigvaredivisjon. Ja, og da begynte det å bli svært vanskelig. Men så står det i denne boka her da, at man kom sammen da på 70-tallet for å lage en strategisk plan for de neste 5 år, og så valgte man 3 satsningsområder opp. 1. Oppgradere sikkerhetslås for hjemmemarkedet og Sverige. 2. Skipslås i toppkvalitet, rustfritt stål for eksport. Og så 3. Hotellås for eksport. Og det var jo da det som ble suksessen, og som gjorde at fremgangen virkelig fant sted på 80-tallet. Men så er jeg litt interessert i da, når vi ser på denne Mintzbergs strategimodell, hvor man snakker om forskjellen mellom den planlagte strategien, den valgte strategien, den bortkomne strategien, den gjennomførte strategien og den tilfeldige strategien. Hvor mye av dette her var egentlig planlagt, og hvor mye var det litt tilfeldig? Det som har gjort størt furore i firmaet, det var jo den tilfeldige strategien. Fordi at det med hotellås, det var jo mer en tilfeldighet, jeg må si det. Den sto jo egentlig ikke på så høyt på strategiplanene. Det var det som sto som nummer 1 på strategiplanene, det var jo sikre lås, altså skipslås, for det skipslås, der trodde vi var et stort marked. Denne tilfeldigheten, den kom egentlig på bakgrunn av det som skjedde i Midtøsten med denne 6-dagerskrigen, for da stoppet oljetilførselen opp, og som vi alle husker, så måtte selv kongen kjøpte billett på trikken for å reise opp på Nordmarka og gå på ski. Og mange bedrifter i Europa måtte stenge, noen permitterte folk, og det eneste som gikk relativt bra, det var jo det amerikanske markedet, for de hadde sin egen olje. Men det var en ting som var en tilfeldighet, skjedde akkurat da. En annen tilfeldighet, det er jo at Connie Francis ble voldtatt på et hotell som er Howard Johnson Hotel, og fikk stor erstatning fordi at låsene ikke var byttet ut der på mange år. Og det interesserte oss, spesielt meg, da, at jeg leser artikler om denne hotellsikkerheten, og det viser at det på Intercontinental i New York, det hotellet, de lagde 25 nye nøkler hver eneste dag. Så da oppdaget bedriftens, eller kanskje Elkems ferdigvaredivisjons strategiske ledelse, dette som en strategisk mulighet?
Det gikk jo en stund før de oppdaget det, fordi at vi hadde vi prøvde jo først å selge ideen innom huset. Ja, så de oppdaget ikke noe som helst? Nei. Nei, men det var et Triovings strategiske helst, ja, som oppdaget det. Ja, det kan man vel si, for vi... Ja, eller var det bare en person som oppdaget det? Altså, jeg hadde jo tro på det. Det var du som oppdaget dette her? Ja. Så det var et eksempel på en tilfeldig strategi fra en innovativ person i bedriften. Ja, og det er... Men da strålte vel bedriftens strategiske ledelse og sa at dette her høres kjempefint ut. Ja, etter en tid. Men det var ikke så enkelt som det heller, fordi at for det første så prøvde jeg å selge denne ideen i huset, hos fabrikken. Men der ville satte salgsapparatet seg imot, de ville ikke ha noe nytt. Og salgsapparatet satte seg imot det? Salgsjefen den gang, han heter Værnes, han sa ikke tale om, den kan vi ikke selge. Det er for dyrere låsen, og vi har ikke noe problem med de låsene vi har i dag. Så det kommer ingen vei med. Det er jo litt pussig at det stemmer helt overens med mine erfaringer, at salgs- og markedsføringsapparatet er de mest konservative kreftene i organisasjonen. Ja. Og hvis man spør hva de vil ha som er nytt, så vil de ha akkurat det som konkurrentene har, og for all del ikke noe som er nytt og innovativt. Ja. Så det var den bøygen vi sto overfor, at dette her var ikke salgbart i det hele tatt. Og da fikk jeg med på laget vår økonomisjef, da, Sigbjørn Nilsen. Han ba med at vi dro inn til Elkem hovedkontor og fikk tak i to personer der som trodde på ideen. Så dere måtte gå litt bakvei faktisk, fordi at Triovings toppledelse var imot, men dere så at dette her var lurt, så dere snek dere ut og dro inn til ferdigvaredivisjonen i Elkem og klarte faktisk å få støtte der. Ja. For de satt vel kanskje i en litt desperat situasjon på den tiden? Ja, jeg hadde inntrykk av at de var i ferd med å legge ned hele ferdigvaredelen. Det var liksom ikke interessant for dem det med ferdigvare av en eller annen rar grunn, det er jeg ikke sikker på. De tente på dette her og hjalp oss da inn bakveien. Og så hadde dere jo gjort en veldig bra pestel-analyse, ser det ut til, hvis jeg ser i denne boka her. For det at dere hadde sett litt på omgivelsene og hva som var nødvendig for å lykkes strategisk. Og i denne pestel-analysen så kom det fram at det var to ting som var i vekst, og det var reisevirksomhet og kriminalitet. Ja. Men var det egentlig noe pestel-analyse, eller var det bare det at det var i ettertid? Det var vel kanskje bare sunt vett? Ja. Men så dro dere jo også over til USA. Da dro vi over til USA. Jeg fikk i hvert fall ledelsen i Triovink til å gå med på å ta en rundreise rundt i Amerika, altså undersøke hva slags salgskanaler og hvilke problemer de hadde ellers. For det viste seg vel at det måtte et kjempesvært apparat til for å få til noe salg i det hele tatt i USA. Dere etablerte jo en egen bedrift, ja, dere var jo før det i kontakt med diverse personer og hadde vel en veldig solid porsjon flaks med å treffe de rette personene. Vi var så heldige at vi traff på en låsesmed som trengte noe nytt produkt. Han holdt på å gå konkurs. Og hans kunde, det var Peachtree Plaza i Atlanta. Og de hadde store problemer, tyverier og sånt på hotellene med. Men det tok jo mange år før det for alvor tok av, og det begynte å bli lønnsomt. Vi må vel helt opp til rundt 1990, eller det slutten av 80-tallet. Det kan man vel si, for det kostet mye å etablere oss. I 1983 så solgte vel da Elkem Triovink. Ja. Ja, og da fikk de 110 millioner. Fordi at Elkem sto nærmest på konkursens rand. Ja, vi var vel si at vi var de første
å skape en sånn industri, det har jo blitt en verdensindustri, alle fabrikker lager sånt nå, lovfabrikker. Men på en annen side må man si at det er vel noe som lå i luften. Det er vel også noe at det er rette tidspunkt å komme med nå. For altså, en skal ha litt flaks, som du sier, men tiden skal liksom være moden for det. Denne videoen her, den viser at noen ganger så er bedriftssuksess basert på tilfeldige strategier, og ikke nødvendigvis på de bevisste valgte strategiene, og kanskje ikke så rent sjelden heller. Og disse tilfeldige strategiene, de stammer ofte fra innovative enkeltindivider, som igjen vekker motkrefter i organisasjonen, slik at det kan bli en kamp, ofte mot den strategiske ledelse på toppen, til å få gjennomført. Når dette så viser seg å bli en suksess, så fremstilles det ofte som om suksessen var et resultat av en planlagt og valgt strategi. Derfor så er Mintzbergs modell med den planlagte strategien, den valgte strategien, den bortkomne strategien, den tilfeldige strategien og den gjennomførte strategien knakende godt.